Jeg valgte Selbu regnskap fordi at det kort vei til mellom meg og regnskapsfører. Det enkelt å ta opp ting, og det ikke noe problem. Hvis det ting du lurer på, så tar jeg bare telefonen og ringer og får svar umiddelbart. Jeg har alt på telefon, får bilaga inn der, kan bare trykke godkjenn og attestere bilaga direkte på telefonen min. Der sender jeg dem rett til bank, så jeg slipper å punche dem igjen i nettbanken. Så alt er sømløst og gjør det mindre arbeid for meg, føler jeg da.